ønske dere velkommen, fordi at det her er jo skogleie sin sak. Og der skal nå jeg liksom være på her. Bente og Stine og gjengen til Alsborg vil jo informere ganske nøye med hva det er som. Og Tore har noe hemmeligheter. Og så er det jo slik at for dem som tror at de ikke vil ha det her, så er det faktisk ting som er ganske artig å ta. Så jeg gir bare på det, Tore. Hvis den er her. Tore skal ha meldt seg på der, ja. Der har vi den. Før du fyrer i gang, Tore, så vil jeg be dere andre som har på videovisning om å slå av den, for det er veldig forstyrrende mens vi holder presentasjonen her. Fint om dere får til å gjøre det. Og da har du en egen presentasjon, du, Tore? Nei. Nei. Det går fint. God dag, ja, alle sammen. Det er Tore Gjøl fra Surnadal kommune. Jeg har ikke noe jeg skal vise frem her, men tenk bare å si litt om viktigheten av det her arbeidet, og at det er viktig å være med på å bestille plan i denne skogbruksplanrunden. For det har litt mer sertifisering igjen. Skal de ha mulighet til å levere sertifisert tømmer? Det vil si rett og slett få levert tømmer, så er det viktig nå å bestille skogbruksplan innen 20. november. Og det blir muligheter senere, men da må man ta hele kostnaden selv. For det er spesielt denne miljøregistreringen i prosjektet som man må ha. Da. Og nå er det bra med offentlige tilskudd inne i bildet. Det er da statsforvalteren i Møre og Romsdal har signalisert 52% statstilskudd av kostnaden uten moms, det da, vel å merke. Momsen er jo, får de jo igjen og momsregnskapet, i alle fall de som er momsregistrert. Så i tillegg da, så har jeg gladmelding fra Surnadal kommune. Formannskapet hadde møte 31. oktober og bevilget 330 000 kroner i kommunal støtte til prosjektet. Det vil utgjøre en plass mellom 10% og 13% i tilskudd. Det kommer litt an på hvor mange som melder seg på. For den summen på 330 000 blir fordelt på dem som blir med på prosjektet. Så da er vi oppe igjen i nærheten av 65% offentlig tilskudd. Så i tillegg kan de jo bruke skogfond på resten av kostnaden. Og de vil også få tilgang til Alma, som er en app som Allskog har, som blir veldig nyttig i skogbruksplanleggingen. Og der kan de oppdatere skogbruksplanen deres etter hvert, så de gjør det tiltak da. Hvis det hogges skog eller plantes eller ungskogpleie. Så det blir et kjempebra verktøy som vi ikke har haft muligheten til å kunne bruke noe frem til nå, fordi at vi har haft for gamle data fra forrige runde. Og så er det hvis noen får problemer i forhold til planbestilling eller noe, så er jeg tilgjengelig på kommunehuset med å hjelpe dere med å få bestilt. Enten gjennom den løsningen på adelskog.no og min side, eller så har vi jo et papirskjema som vi har fått fra Adelskog, som jeg kan hjelpe dere med å fylle ut og få sendt inn til riktig person i Adelskog. Og resten tror jeg sikkert de i Adelskog kommer til å berette om her nå, så jeg tror jeg bare setter ordet tilbake. Så kan jeg heller svare på spørsmål hvis det blir noe. Super, Tore. Vi skal prøve å få presentert resten her nå. Først tenkte jeg bare skulle informere dere om at vi har en møtechat. Den boksen helt øverst i bildet.
som det står chat på. Der, klikker dere på den, så kan dere skrive inn spørsmål der, og så enten så svarer jo Stine litt underveis, eller så tar vi det i fellesskap til slutt. Da går jeg bare videre. Der er styringsgruppa i Surnadal kommune, som består av Alf Bjarte, Finn Erling, Erling, Roar og Ingebrigt, og med rådgivere Tore Hjul og Odd Løseth. Og her har vi de blide fjesene som skal hjelpe dere gjennom det her skogbruksplanprosjektet i Fralskog. Det er jo Stine Haugen som skal være prosjektleder på det her prosjektet, og så er det jo Sofia Sjøblom som skal være rådgivende biolog. Og så er det en Thomas Rode som er rådgivende biolog på møtet her i kveld. Og så er det jeg, Bente Husby, som er møteleder her i kveld. Bente Husby heter altså da jeg. Jeg er fra Skaun selv, skogeier her. Jobbet i Allskog på planavdelingen nå i 7 år. Så begynner jeg å ha litt fartstid på skogbruksplanlegging. Og her er resten av avdelingen vår. Vi begynner å bli ganske mange etter hvert nå. Mange jobber med takst, og mange jobber med frivillig vern. Og biologene våre, og så har vi plansjefen Kenneth. Akkurat nå så jobber vi med prosjekter rundt omkring i hele Allskog-Teigen. Vi har akkurat levert planer i Selbu Tydal og i Rauma. Og så har vi startet på et prosjekt i Molde kommune. De legger akkurat rett før i dere i produksjonsløypa. Vi har et prosjekt som pågår i Inderøy kommune. Den skal vi levere nå på nyåret. Vi har et prosjekt i Gamle Verran kommune. Det skal vi levere i 2025. Og så har vi et kjempeprosjekt på Helgeland med 4 kommuner. Det er vi godt i gang med nå, skal leveres etter sommerferien. Og så har vi et litt mindre prosjekt oppe i Troms, som vi skal levere til jul. Så er det Surnadal da, som er det nyeste tilskuddet på denne produksjonsløypa. Hva er skogbruksplanen da? Det er jo litt greit å veste før en skal bestille seg. Jo, det er jo først og fremst en skogtakst. Du vil få oversikt over skogressursen på eiendommen din, helt ned i bestandsnivå. Vi vil jo da foreta en, kall det en varetelling da, der vi summer opp hvilke treslag og hvilke produksjonsevner du har i skogen din, hvilke soksklasser den er i, alder og volum da, ikke minst. Og så vil du da i tillegg gjennom en skogbruksplan få oversikt over det som er av biologisk mangfold på eiendommen din. Du vil jo få en miljøregistrering her i samme produktet i form av nøkkelbiotoper. Og du vil også kunne bruke ALMA til å se for eksempel naturtyper, kulturminner, sårbare trua arter. Så ALMA er jo altså da den digitale skogbruksplanen som kontinuerlig oppdateres gjennom at skogeieren legger inn tiltak som en utfører i skogen. Vi i Allskog er pålagt å legge inn alle tiltak som utføres i regi av oss i ALMA, og når det blir satt som gjennomført tiltak der, så blir det ajourført av oss i planavdelingen, og det gjør vi en gang i året. Og i tillegg så framskriver vi skogen hvert tredje år. Et annet produkt av skogbruksplan, det er jo behandlingsforslag. Jeg skal komme inn på litt etterpå, men du vil jo da få for eksempel forslag til behandling på skogen din i løpet av den neste 15-årsperioden. Som en Tore også sa, det her delfinansieres av offentlige tilskudd. Vi er på 52% tilskudd i det her prosjektet, pluss da kommunale midler som vi fikk høre om her nå nettopp. Så det skal bli en rimelig skogbruksplan for dere til slutt. Skogbruksplanprosjektet, det er jo ganske omfattende. Det er mange ledd alle eiendommene her skal innom i løpet av den neste 2-årsperioden. Vi starter jo med bestillingsprosessen akkurat nå.
Og så vil dere få tilgang til Alma på nyåret. Da vil dere få mulighet til å se eiendommene deres der, og se om eiendomsgrensene ser brukbar ut. Og så setter vi i gang med fototakst etter det. Og så skal vi gjøre ferdig den fullstendig til vi stikker ut og gjør miljøregistreringen i felt sommeren 2025. Og så blir det en høring på det etterpå. Så kommer det et utvalgsmøte før vi produserer planer og leverer fra oss. Jeg skal gå litt mer i detalj på hvert enkelt punkt her snart nå. Da skal Thomas få lov til å ta over litt her nå, og så skal han fortelle dere litt om miljøarbeidet i en skogbruksplan. Ja, takk for det, Bente. Jeg kan jo starte med å introdusere meg selv. Thomas Rode heter jeg, opprinnelig fra Snåsa. 35 år og jobbet som biologisk rådgiver i Allskog i litt over 3 år. Jobber mye med planprosjekt, er ansvarlig for MIS i en del av planprosjektene. Og jobber også da mye daglig mot det operative gjengen vår som driver skog, spesielt skogsledere, men også mye på oppdrag for dere som skogeiere i forhold til blant annet der med PFC-standard og sertifisering. Da. Jeg kommer nok til å være noe involvert i Surnadal-prosjektet også, men det er all hovedsak av Sofia, som kommer til å være ansvarlig biolog, men vil nok følge opp prosjektet litt i lag i Sofia. Litt sånn kort om bakgrunnen for det her miljøregistreringene i skog. Det er jo som det har vært vist til litt tidligere i kveld, at vi har en skogbrukslov som sier at kun, eller at dere som skogeiere er forpliktet til å ha en oversikt over det som finnes av miljøkvaliteter på eiendommen deres. Og så er det denne forskriften om bærekraftig skogbruk som utdyper det litt mer. Og der står det jo at hogst bare kan skje på eiendommer som det er gjennomført miljøregistrering på. Og det er for at dere som skogeier kan kunne gjøre rede for miljøhensynene som ligger da til grunn for det utførte tiltaket dere gjennomfører i skogen. Da. Det innebærer egentlig at alle skogeier som skal gjennomføre hogst på eiendommen sin, må ha en miljøregistrering. Uavhengig egentlig av om dere skal selv virke som sertifisert eller ikke. Så lenge dere skal gjennomføre hogst på eiendommen, så må dere ha en oversikt over miljøkvaliteten der. Og så viser jo paragraf 5 da, i den forskriften til at dere skal, eller skogbrukstiltakene som gjennomføres på eiendommen da, skal ivareta livsmiljøet og da nøkkelbiotoper etter den her norsk PFC skogstandard. Jeg skal komme litt nærmere tilbake til det. Kan bare hoppe til Bente. Litt kort om hva norsk PFC skogstandard er for noe i første omgang. Det er rett og slett en sånn bransjestandard som da sikrer at skogbruksaktiviteten i Norge gjennomføres da i henhold til det lovverket som gjelder. Men samtidig også da de kravene som er stilt fra industrien og storsamfunnet. PFC-standarden er en standard som setter og forhandles da, mellom en ganske bredt sammensatt gruppe av nasjonale organisasjoner, som da representerer ulike interesser. Der blant annet da skogeierinteressene er godt representert, men også da industri og friluftsliv blant annet, og selvfølgelig miljøvern. Det er en ny revidert standard nå, som ble innført nå i mars i 2023. Hvor det da har kommet til litt ytterligere krav til dere som skogeiere i forhold til det å være sertifisert. Så er det da spesielt det kravpunkt 22 da i denne standarden, som sier noe om miljøregistrering. Der står det at nøkkelbiotoper skal kartfestes, dokumenteres og ivaretas på deres skogeiendom. Og nøkkelbiotoper, det skal forklare det litt nærmere, men det er rett og slett en del utvalgte livsmiljø, som da utgjør viktige levesteder for mange true arter i skog. Så viser da PFC-standarden videre til at det skal benyttes av en metodikk som heter for miljøregistrering i skog. Som da er kort og godt bruker å kalles for MIS-registrering.
Så litt enkelt forklart så er miljøregistrering da en kartlegging av livsmiljø etter en fastlagt metodikk, MIS-metodikk. Og så blir det da, som Bente nevnte litt kort, gjort et utvalg av det kartlagte livsmiljøene. Og det utvalgte livsmiljøene får da status som nøkkelbiotoper i skogbruksplanen deres. Som da skal forvaltes i tråd med de forvaltningstiltakene som settes på det. Opp et tak videre, du mente. Så sier også kravpunkt 22 litt om hvordan vi skal forholde oss til andre kjent miljøinformasjon. Det rekner med mange av dere som har noen rødlistefunn for eksempel på eiendommen deres, eller noen naturtyper. Og der har vi i forhold til sertifisert skogeiere et krav til, på oss til å vurdere da, sånn kjent miljøinformasjon. Det vil da si at før man kan gjennomføre en hogst i området der det er sånne registreringer, så har man en konsultasjonsplikt. Dette registreringene gjennomføres jo som kjent av mange aktører, gjerne da, aktører utenfor skogbruket, og skjer uavhengig av et skogbruksplanprosjekt. Men i løpet av en miljøregistrering, altså en runde med da, en revisjon, som det snakker om her, så vil all sånn kjent miljøinformasjon vurderes sånn som vi er pålagt å gjøre, sånn at dere automatisk når dere mottar en ny skogbruksplan, så kan dere da gjennomføre hogst på de områdene som ikke har vært i nøkkelbiotoper. Lær om det er en naturtype i området. For det er da på en måte en av kravpunktene at vi skal vurdere alt det her opp imot MIS-metodikken. Så vil det jo være sånn at dere, om dere bestiller en skogbruksplan nå og får den levert, så kan det jo dukke opp nye registreringer i ettertid. Og da er jo fortsatt et krav da, til at det skal konsulteres da, i forhold til den metodikken. Men det er et godt poeng i forhold til det å faktisk bestille seg en plan, at da vurderer vi alt som er av informasjon på eiendommen. Da. Ja, kan hoppe videre, vent det. Så litt kort om da selve MIS-registreringen, altså hvordan den gjennomføres, og den metodikken som vi bruker. Da. Det er rett og slett skogbruket sine egne kartlegginger. Det er fastlagt egentlig av Landbruksdirektoratet. Da. Og så er metoden er utviklet da, gjennom et ganske langt forskningsprosjekt da, som er drevet av NIBIO, eller av tidligere skog og landskap. Og målet var egentlig å finne en rasjonell og effektiv måte å kartlegge da, det vi kan kalle viktige livsmiljø for en del av de her true artene som finnes i skog. Fordelen med det er at man har en litt mer sånn livsmiljøtilnærming og ikke da, et rent fokus på rødlistearter og rene artsfunn. Det er da klare kriterier for hva som skal registreres som livsmiljø. Altså hvis vi går og kartlegger i skogen og finner inngang da, etter denne instruksen, så blir det tegnet en figur. Men så tegner vi da ikke en figur hvis vi ikke har innganger. Dette gjør jo at det er en ganske objektiv og etterprøvbar metodikk som kan på en måte ettergås i ettertid hvis det skulle dukke opp spørsmål rundt det. Og så er det også da at det fordelen med denne metodikken er at den registrerer da, forekomsten av livsmiljø, uavhengig av eksempelvis driftstekniske hensyn, avstand fra vei, økonomiske interesser og så videre. Men det blir da tatt en vurdering rundt disse hensynene når man da gjennomfører det såkalte utvalgsmøtet. Hvor det da setter en sertifikatholder an som lander et endelig utvalg av nøkkelbiotop på vegne av dere som skogeiere. Og da skal det vektes både da økologiske og biologiske hensyn, men også økonomiske hensyn, samfunnsmessige hensyn i forhold til å avsette sånne figurer eller ikke. Da. Så rent praktisk så er vi ute og registrerer i felt, finner tak i da sånne livsmiljø i skogen. Og så er det da figurer som vi tar med oss inn i et utvalgsmøte, da, hvor da det her takstutvalget som Bente nevnt, sett i lag med sertifikatholderne for tømmerkjøperne, og da i lag med oss biologene. I forkant av det så har dere som skogeiere fått tilsendt da, et sånt MIS-brev som man kalles, hvor dere får se eller innsyn da, i det som er rådataen eller feltdataen fra registreringen vår. Og så gis dere da en mulighet til å komme med en tilbakemelding på det som tas med inn i utvalgsmøtet.
Så er jo da sånn at de utvalgte livsmiljøene da får status som nøkkelbiotoper i skogbruksplanen deres. Og de her nøkkelbiotopene, de i all hovedsak blir forvaltet da som urørt. Så det medfører at mange av dere ved å melde på vil få en del begrensninger på enkelte områder i skogen deres. Men samtidig så er det også viktig å komme på at dette er en forutsetning for å helt tatt kunne drive skogbruk på eiendommen. Da. Så er det jo sånn at de her miljøreguleringsreglene skal som hovedregel da, vurderes kort 15 år om det er da behov for å revidere dem. Og da gjennomføres det da en sånn kvalitetsanalyse på de eksisterende registreringene. Ja. Vent, du kan hoppe, ja. Så skal vi se litt kort om hva vi faktisk registrerer. Nå har jeg snakket litt om livsmiljø. Og det her er da de livsmiljøene som vi i utgangspunktet kartlegger i skogen deres. Dere ser det 12 forskjellige. Og da livsmiljøene her, de defineres da og avgrenses i stor grad på bakgrunn av topografi, økologiske faktorer, og eller da konsentrasjoner eller mengder av de ulike tingene som er listet opp her. Så for det hvert enkelt livsmiljø så har jeg satt ganske klare inngangsverdier eller terskelverdier for når det skal registreres. Og det er da, som jeg har påpekt tidligere, er det da livsmiljø som forskningen har vist til at inneholder et særlig stort biologisk mangfold da, og spesielt da true arter, rødlistearter. Så vi registrerer da stående og liggende døde. Registrerer vi noe som heter rikbarkstrær. Det er da i all hovedsak løvtre som har en barkstruktur som gjør at du får mye av det her lungenever i samfunnene. Dere ser bildet av den nederste venstre der. Skrubbenever og fossenever. Så registrerer vi trær med hengelav. Det er da de lyse hengelavene som er ofte på litt gamlere barskog. Og så registrerer vi eldre løvsuksessjoner. Der er det vel i all hovedsak da, oss på kanskje en del edelløvsuksessjoner som blir med. Så registrerer vi gamle trær, både av løv og gran, og furu for så vidt. Hule løvtrær, brannflata, begge de toene er relativt lite forekommende, sånn naturlig. Og så registrerer vi noe som da er rik bakkevegetasjon. Det er da særlig områder hvor vi har nært innslag til en del kalk da. Alt dette registreres i all hovedsak på bakgrunn av konsentrasjoner. Og så har man tre livsmiljø som registreres da med bakgrunn i landformer. Og det er da bergvegger, leiravinder og bekkekløfter. Ja. Så tenkte jeg skulle se litt om det som foreligger av miljøregistreringen i Surndalen fra før. Det er jo som dere kjenner til, det er jo gjennomført i to runder, tilbake i 2007 og i 2014. Og nå er det da gjort en vurdering av kvaliteten på de registreringene. Og der da viser denne behovsutredningen en generell underdekning av livsmiljøet. Og da er det sett opp i forhold til hva det er som er forventet å finne i Surndalen. På bakgrunn av denne behovsutredningen så har sertifikatholderne landet en konklusjon for hva som skal skje i forbindelse med en revisjon nå, da, som vi er i gang med. Og hovedmålet er i stor grad å øke arealomfanget av nøkkelbiotoper på de sertifiserte eiendommene i Surndalen, med da spesiell vekt på å fange opp da, noen av de livsmiljøene som har en klar underdekning i forhold til det vi forventer å finne da faktisk i skogen i Surndalen. Så de har da landet på at de tiltakene som gjennomføres er da en videreføring av de eksisterende figurene. De vil tas inn i utvalgsprosessen i ettertid. Og så er det en målrettet supplerende feltkartlegging for å øke omfanget da. Og som nevnt spesielt da for de livsmiljøene som i liten grad er fanget opp tidligere. Så vil jeg gjennomgått en vurdering av den forvaltningen som er gitt de eksisterende figurene. Det er dels på bakgrunn i at man ser at tidligere prosjekter har en litt annen tilnærming enn det vi skal ha nå i forhold til forvaltning. Nå skal forvaltningen gis med bakgrunn i det registrerte livsmiljøet. Ikke da
settes med bakgrunn i at skogeier skal ha en økonomisk gevinst. Og det gjelder da selvfølgelig bare på det figurene. Og så skal vi som sagt, vi skal vurdere ny kjent miljøinformasjon i forhold til kravpunktene som er satt av i PFC-standarden, sånn at dere får en oppdatert skogbruksplan som dere kan anvende på det og i områdene som da ikke har gitt utslag til utfigurering. Så litt kort noen presiseringer. Håper du er takt, Bente. Sertifikatholderne har sagt at det gis tilbud til, om revisjon av miljøregistreringene til alle skogeierne som tidligere har hatt miljøregistrering. Så stilles det da et krav om å delta for videre sertifisering av eiendommen deres. Og det er med bakgrunn i at kvaliteten er vurdert å være litt for dårlig. Da. Så for dere som er sertifisert fra før og ønsker å fortsatt være det for neste 15-20 år, så er det da et krav om å delta. Så gis også da dem som ikke tidligere har vært sertifisert, de gis også da selvfølgelig muligheten til å melde seg på. Det innebærer da at dere som skogeiere som ikke eventuelt bestiller planprodukt innen bestillingsfristen, mister da muligheten til å levere sertifisert virke innen samme dato. Og bestillingsfristen da, det har satt til den 20. november i år. Så det er en frist dere må få med dere i forhold til at dere da oppretter hele sertifiseringen hvis dere melder opp på inne før den tiden. Så er det opp til sertifikatholderne å påse at denne revisjonen med utvalgsprosessen gjennomføres da med tilstrekkelig kvalitet da, til å kunne videre sertifisere eiendommene. Og så er det også sånn at etter utvalgsprosessen er gjennomført, så vil dere få tilbakemelding om utfallet av det. Og da er det sånn at skogeier da må akseptere den beslutningen i forhold til å oppnå sertifiseringen. Og der er det da, som jeg sagt tidligere, at der skal vi da, som, eller dem som sett som sertifikatholdere, vekt flere hensyn ja, i det utvalget. Ja, et takk til Bente. Så er det, som jeg sagt, en ny standard som har tredd i kraft fra 1. mars. Det er noen følger av det. Det er spesielt det at granplantefelt da, som tidligere ikke hadde krav om sånn miljøregistrering, er nå da tatt inn, sånn at de som har plantet gran i det som tidligere er definert som skogreisningsstrøk, må ha misregistrering også på det arealet. Eiendommer som er større enn 50 dekar, eller altså har mer enn 50 dekar produktivt skogareal, må miljøregistreres. Tidligere var den grensen 100 dekar, nå har den da gått ned til 50. Og så er det kanskje spesielt ett nytt, et nytt krav i denne standarden som påvirker dem som har litt større skogeiendom. For dem som har mer enn 1500 dekar produktivt skogareal, så er det krav om at det skal settes av noe som heter for biologisk viktige områder. Og det stiller seg som krav at det skal settes av 5% biologiske viktige områder på eiendommer da, som har mer enn 1500 dekar produktivt skog. Det er da total i forhold til hvor mange tegger du har, altså det er oppsummering av alt du har. Da. Der sier standarden da, at det skal avsettes og kartfestes senest i forbindelse med første skogbruksplanprosjekt. Så dere i Surnadalen er jo noen av det første da, som på en måte får det her kravet av de skogbruksplanprosjektene vi har i hvert fall. Så er jo da sånn at det høres ut som 5% er forholdsvis mye, men så må man rekne inn at for dem som har vernet skog, og eller en viss andel nøkkelbiotoper, da, så gjennom denne misregistreringen, så går de automatisk inn da, i det her 5%. Og så er det da opplistet en rekke skogtyper i standarden, som kan velges av dere som skogeiere for å oppfylle her 5%. Og der er det en, skal det da settes av urørt, eller en forvaltning, forvaltes på en måte som da ivaretar forholdene for biologisk mangfold. Og der har jeg presisert i standarden at der er det
forvaltningen skal settes da i samråd med biolog eller person med skogbiologisk kompetanse hos sertifikatholder. Og det vil da være det samme i forhold til utvelgelse av arealer, i og med at standarden sier at man skal velge det biologisk viktigste området. Så der vil det bli en dialog mellom oss og dere som skogeiere i forhold til å nå det her 5%-målet. Egentlig tenker jeg i utgangspunktet at det kommer til å gå ganske greit i forhold til å finne arealer som kan inngå i det BVO-en uten at det blir veldig belastende for dere som skogeiere. Men det vil jo variere litt i forhold til eiendomsstruktur og hvordan man har drevet skogen sin. Det her biologisk viktige området nå skal i likhet med det her nøkkelbiotopene dokumenteres da i deres skogbruksplan. Så tenkte vi snart egentlig at vi skal gi ordet til å vente videre, men vi må bare presisere nok en gang det her med at dere bør benytte anledningen nå hvis dere tenker å drive eller gjennomføre hogst på eiendommen deres i løpet av neste 15-20 årene. Det er en gyllen mulighet til å få en skogbruksplan til en meget billig penge. Og alternativet deres er hvis dere ikke melder dere på nå, og så ønsker dere å drive om 10 år, så må dere ha noe som kalles en enkeltregistrering av MIS. Og da snakker vi kanskje 3-4 ganger det beløpet som dere må ut med nå. Og da setter dere igjen egentlig bare med miljøregistreringen. Ikke en oppdatert plan som viser noe om skogbruksressursen deres. Da vil dere heller ikke få muligheten til å ha med figurene deres i et utvalg. Sånn at da vil alt som blir registrert bli satt av som nøkkelbiotoper. Så det er mange argumenter for å hive seg med på prosjektet. Ja, vent det. Da skal jeg fortsette. Bra, Thomas. Ja, og før vi skal ut og gjøre de her miljøregistreringene som Thomas har snakket om nå, så skal vi taksere skogen deres, og det gjør vi med fototakst på skjerm. Da retter vi opp alle de gule bestandstrekene som dere har fra før av i Surnadalen. Retter opp det med tiltak som er utført siden forrige skogbruksplan. Og så setter vi inn en trehøyde, snitthøyde på trea i det bestandet. Og så sitter vi da og setter inn de andre fototakstparametrene. Hogstklasse, tetthet, alder, bonitet, boniteringstreslag og treslagsfordeling. Bente? Og så, ja. Ja, det er en som har rekt opp hånda. Ja. Da kan du bare ta ordet, Anders Sæter. Da spørs det om en kanskje har frøsse. Bildet har i hvert fall fryst. Ja, ok. Jeg går videre. Jeg kom tilbake til deg, så kan en eventuelt skrive inn spørsmål i chatten. Det er ikke hvis det er noe spesielt. Ja. Gjør det. Ja, og så vil vi få volum fra laseren. Dette er jo på en måte et prosjekt som har felles framgangsmåte som det prosjektet vi skal til med i Molde nå. Så vi vil i forkant av fototaksen ut og gå prøveflata. Da går vi rett og slett ut i skogen på kalde tilfeldige bestemte plasser, der vi takserer all skog på en flate av en viss størrelse, teller opp alle trær, måler høyder, og så bruker vi de dataene for å kalibrere det som laseren finner ut av volum. Og etter vi ferdig med det, så vil vi da kunne levere en skogbruksplan til dere. Med da skogtakst, miljøregistreringer, digitalt i Alma, pluss en digital PDF. Og den digitale PDF-en vil dere finne på den nettsida der dere, eller den portalen der dere bestiller skogbruksplanen nå etter hvert. Jeg skal komme tilbake til det også. Jeg nevnte så vidt Alma i stad. Det er jo den digitale skogbruksplanen, og den oppdateres jo da av Allskog hvis vi har tiltak som utføres i regi av oss. For skogeier,
Det kan være alt fra hogst, planting, tynning, ungskogpleie, markberedning og så videre. Og så er det viktig å påpeke det da, at hvis det er tiltak som utføres av skogeier selv eller andre tømmerkjøpere, så vil jo ikke det havne automatisk inn i Alma, som det gjør med våre aktiviteter. Sånn at har du noen andre til å hogge for deg, eller du hogger selv, så er du nødt til å legge inn det tiltaket selv for å få ajourført skogbruksplanen. Vi ajourfører da altså en gang i året, som jeg nevnt, og vi framskriver skogen hvert tredje år. Og det her er både tilgjengelig på web og på mobil og nettbrett. Det er gratis for andelseiere, og kun gratis i ett år for ikke-andelseiere. Så det går an å få prøvd seg litt fram før man eventuelt tegner et abonnement. Så vil det også mest sannsynlig bli holdt noe Alma-kurs i etterkant av det her skogbruksplanprosjektet, så dere får litt innføring hver enkelt. Så har vi prisen på skogbruksplanen, da, og den avhenger jo litt av hvor stor deltakelse vi får i dette prosjektet. Hvis cirka halvparten av skogeierne melder seg på med cirka halvparten av arealet, så vil dekarprisen være 18 kroner og 10 øre. Og så har vi en fast sum på 1500 kroner per eiendom i tillegg, da. Så hvis vi klarer å komme opp på et totalareal på 150 000 dekar, så vil dekarprisen ligge på 14 kroner og 50 øre. Fortsatt et fastledd på 1500. Det totale arealet er 230 000, sånn at klarer vi å nå 184 000 nå, så er det 12 kroner og 70 øre vi skal ha som dekarpris. Og det vil ikke vi få vite før alle sammen som har tenkt å melde seg på, melder seg på. Så det er litt vanskelig å love ut pris på forhånd. Men vi håper jo og tror at vi i hvert fall kommer over 150 000. Det har vi et mål om. Så får det bli en bonus hvis vi klatrer over 184 000. Så i dette prosjektet så vil dere få en sluttfaktura ved leveranse i desember 2025. Og tilskudd vil bli utbetalt på skogfondskonto før forfall på sluttfakturaen. Så her er det viktig da, å tenke på det at med en gang jeg har bestilt skogbruksplan, så logger jeg meg på skogfond.no og bestiller eller og søker om tilskudd med det samme. Da er du på en måte ferdig med bestillingsprosessen. Jeg skal vise dere litt i detalj etterpå. Jeg har sett opp et lite regneeksempel her. Hvis jeg har en eiendom på 500 dekar, gitt at vi får den dekarprisen på 14 kroner og 50 øre, så vil jeg da få en pris på 7250. Hvis jeg legger på fastleddet da, så vil jeg få en totalfaktura på 8750 kroner pluss moms. Så vil jeg få tilskudd på 4500. Og så sier jo Tore at jeg kanskje vil få enda litt mer tilskudd. Jeg vet ikke helt hvor hen i din løypa det tilskuddet eventuelt kommer inn. Men til slutt da, så vil du jo få en egenandel som du kan dekke med penger du har på skogfondskontoen. Og med den skattefordelen det gir. Så det er veldig gunstig hvis du har penger på den kontoen. Og i tillegg så kan du jo da bruke penger du ikke har på skogfondskontoen nå, gitt at du har en hogst for eksempel i løpet av 5 år og vil sette av på den kontoen. Det der detaljene om det har han Tore, så ta kontakt med han angående tilskudd. Og så er det sånn at vi har noen tilleggsprodukter i det her prosjektet også. Standard planperm i papirformat, det er den gode gamle trykte skogbrukspermen som de fleste av dere har i hylla fra før. Den er nå et tilleggsprodukt. Det samme med trykte eiendomskart, bestandskart og hogstklassekart kan vi tilby. Størrelsen på de kartene avhenger litt av størrelsen på eiendommen, men de aller fleste vil få A1-kart,
Og så har vi feltbefarte behandlingsforslag i HOX-klasse 1 og 2. Da går vi rett og slett ut og kontrollerer ungskogen din for å se hvordan tilstanden er, og om det eventuelt må settes inn og tiltak for å bedre situasjonen. Det kan jo være å gjenvokse til det ene eller andre, eller det trenger ikke å være noe å vokse i det hele tatt, så kanskje er det snakk om bare suppleringsplanting eller planting rett og slett. Men da går vi og sjekker over det, så får dere en sånn liste i skogbruksplanen din, deres over tiltak som må utføres da. Prisen på de produkter, det er 1500 kroner for en perm. Så er det 450 kroner for et kart, og så er det 350 per dekar på eiendommen for det her feltbefarte behandlingsforslaget. Så da er det det totale arealet på eiendommen som får 350 per dekar. Per nå så har vi sendt ut informasjon per e-post til dere som har det. Per post til dere uten e-post. Og så har vi jo da første milepæl, som er bestillingsfrist 20. november. Rett etter bestillingsfrist så vil en par tre kollegaer til meg gjøre et stykke innsalg på dette prosjektet for å få tak i de skogeierne som eventuelt har dryga med å melde seg på, eller ikke fått med seg at dette prosjektet er startet i gang. Så vi vil sette i gang en ringerunde for å få med oss mange av dem som ikke er påmeldt allerede. Og så vil vi sette i gang med skogtakst da, til høsten i 2024. Sommeren 2024 vil vi utføre prøveflata i felt. Og så skal vi gjøre ferdig skogtaksten før vi stikker ut på miljøregistreringen i felt sommeren 2025. Og etter det så vil vi få en høring og utvelgelse til MIS for å finne ut hvordan MIS-figurer som blir nøkkelbiotoper i skogbruksplanen deres. Og til slutt så vil dere jo da få leveransen i Alma og sluttfaktura som en julegave i desember 2025. Vi har oppdatert nettsida vår med informasjon om dette prosjektet. Dette er e-posten å bruke om dere skal ha tak i Stine Haugen, som er prosjektleder i dette prosjektet. surnadal@alskog.no. Der får dere svar på alt som har med dette bestemte prosjektet å gjøre. Så når dere skal til å bestille skogbruksplan, da, så går dere rett og slett på alskog.no. Dere logger dere inn og signerer bestilling. Rett etter det så går dere på skogfond.no, logger dere på med bank-ID der, og krysse av for å søke om tilskudd. Det skal jeg vise dere nå. Her har vi Allskog sin portal, Min side. Det er denne nettsiden dere har fått brukernavn og passord til å logge dere på nå, for å kunne søke eller bestille skogbruksplan. Innloggingen har dere helt øverst på allskog.no. Innlogging Min side. Der skriver dere inn brukernavnet og passordet som dere har fått på e-post. Eventuelt trykker glemt passord hvis dere har en bruker fra før og har glemt det tidligere passordet. Så vil dere da få et varsel opp helt øverst på siden når dere logger dere på. Og her står det da plan Surnadal skogbruksplanlegging. Og så står det en signeringsfrist her for å bestille skogbruksplan. Dere klikker på den linken der, og så kommer dere til siden som ser sånn ut. Da trykker dere på se og signer. Og så kommer det opp bestillingsskjema. Her ser dere prosjektet, navnet deres, kontaktinformasjon, og så vil dere få litt informasjon om eiendommen deres.
Gjerne gå på den knappen som heter «Se eiendom på gårdskart» for å kontrollere om det faktisk ser greit ut med eiendomsgrensene. Gjør det. Og hvis dere ser at det noe galt, så må dere nødt til å merke å ha funnet feil på den kontroll av eiendomsgrenser under her. Hvis det ser rett ut, så trykker dere på ingen feil. Hvis det noe feil, så gjerne beskriv det her, men også send oss en e-post på surnadal@alskog.no for å fortelle hva feilen handler om. Videre nedover så vil dere få spørsmål om å krysse av på tilleggsproduktene. Og her har jeg fått litt mange tilleggsprodukter, ser jeg. Men det den som jeg har nevnt i stad, skogbruksplan i perm, trykte kart og feltbefarte behandlingsforslag i ungskog dere må ta stilling til. Ja eller nei. Og så dere nødt til å samtykke for bruk av digitale data fra skogbruksplan. Dette et samtykke fra dere som skogeiere på at skogbruksledere eller tømmerinnkjøpere fra Allskog, Ateskog, Fjordtømmer, Nordtømmer, Espeskog skal få tilgang på deres skogbruksplan etter dette prosjektet ferdig. Så det står dere helt fritt til å bestemme dere som skogeiere. Så vil det komme noen fellesdokumenter som hører til dette prosjektet. Prosjektbeskrivelse, hvordan man skal søke om tilskudd, hvordan man skal søke om skogfond. Og så det å krysse av på at du har lest og godkjent vilkårene i avtalen, og signere og sende inn. Den rett og slett preutfylt, det her bestillingsskjemaet, så det bare å egentlig ta stilling til noen små ting og bekrefte og sende inn. Og rett etter det så går du på skogfond.no og søker om tilskudd. Her har du innlogging skogfond helt nederst. Og så kommer du til skogfondsystemet, start tjeneste, logg deg da på med BankID. Og så vil du komme til en side som ser sånn ut. Du går på søknader, inn- og utbetaling, og så vil du få opp søknad om tilskudd til skogbruksplan. Klikker du på den, så får du mulighet til å huke av tilskudd i Surnadal. Og så det bare å sende inn og lagre ferdig. Da spørs det om det har kommet inn noen flere spørsmål. Ellers så det bare å stille spørsmål i chatten også, altså. Ja, det en som har stilt et spørsmål som Thomas har svart på. Det står jo skrivet i chatten her nå. Jeg vet ikke om det skal leses opp igjen. Ja, kanskje du kan gjøre det, Thomas? Ja, jeg kan kort kommentere det. Det var en skogeier som spurte om i forhold til dere med BVO. Om det da var summen av flere eiendommer som ikke henger opp. Altså hvis du har flere eiendommer som totalt utgjør mer enn 1500 et eget produktivt skogareal. Om det er totalt for hele eiendommen, eller om det må være enkelt eiendom som henger opp som må overstige. Sånn som det er skrevet, så det da en total, altså uavhengig av hvor mange eiendommer eller hvor strukturen er. Men har du over 1500 dekar produktiv skog totalt på de ulike eiendommene dine, så slår kravet inn. Og der det jo litt sånn i forhold til, jeg nevnte jo kort da, om det, hvordan det her gjennomføres. Men i utgangspunktet da, så vil det bli en analyse fra vår side, hvor vi ser hvor mye eventuelle verneområder og nøkkelbiotoper utgjør i prosent. Og så vil jo vi da fremme et forslag til dere som skogeiere for å på en måte fylle opp den her 5%. Så da identifiserer vi noen potensielle områder som dere da kan velge blant. Og så det jo som sagt, altså det områdene som kan inngå i biologisk viktige områder, og dermed det ganske mange skogtyper som listet opp. Sånn at jeg tror at i utgangspunktet så vil det være ganske greit å finne 5% på de fleste eiendommene, selv om de dels drevet ganske intensivt til der og tilplantet.
Så det hvert fall måten vi har tenkt å gjøre på, at vi presenterer et utvalg for dere for å oppnå denne 5%. Og så er det jo da opp til dere som skogeiere å velge. Men det da må velges blant det biologisk viktigste. Og så skal det jo være da i dialog med oss som biologiske rådgivere i forhold til blant annet denne skjøtselsbiten da, hvordan skjøtsel som kan gjennomføres i området. Bra. Det er mulighet til å stille flere spørsmål i chatten, eller ta dem med Stine Haugen på surnadal@alskog.no. Da gjenstår det vel egentlig å gi en liten takk til styringsgruppa for jobben som allerede er gjennomført. Og takk til alle fremmøtte for god deltakelse og godt engasjement. Så er det vel bare å takke for i kveld. Tusen takk for møtet.